pleier man å si at damer er homo? Nei, det er lesbiske kanskje. Men de gjør kanskje ikke like mye sånn i homobegrepets forstand homoting da. Ja, de gjør lesbiske. Lesber er jo, de gjør jo veldig mannlige ting, sånn hogge ved og sånn. Mm. Ja, det er det som er. Ja. Så vi som er homofile, vi pynter og dekker på bord og sånn, og så hugger de ved og ja. Gjør sånne lesbiske ting. Licking pussies. Sucking on clits. Mm, det også.